Det er altså bare de som ikke har etter Jesus av sånnen og i andanen og hjertanen vi trygg, som ikke har tidlig med til henne som personlige frelsere, som kunne snakke om slukt satanisk tvattel, som at de etter Jesus fysisk ved altarbordet. Det hever du etter han, bøyer han ut der, så bøyer han ut der. Bøyer han ut der, så bøyer han fullt ut der. Ikke en finger her og en tag der og et øyre her. Atler eller ikke. Atler eller ikke. Jeg stander største med å gjøre til at det en satanisk falslære. Sakramentalisme og sacerdotalisme og transsubstansiasjon. Nei. Som man sier til bare til som som ikke sterke trunne, eller som slett ikke utrunne, de som her i middelen, som kunne snakke om slukt, satanisk tvall, som at de etter Jesus ved altarbordet. Etter Jesus ved altarbordet, nei, vi minnast han, som vi øya. Vi fagner han, fagner hans herre offre. Ja, så jeg må si at det her er kraftigene, og på en framligende. Du hadde så. Hvis Jesus bor ut der, og du har tidlig møte henne fullt og holdt, og ja, han her. Så tar du så etter brei, så etter du ikke han. Ja, men han langt her. Du vet, ta fagnast du iver til som du tøkst og møte, som du vet fullkomme, takk alle ønske legges av trett, ønske takkast fra, til fullkomme. Du fagnast iver til, etter øye til. Du vil anmynda om det, etter øye det, hva det som du øyer. Først vi alt der bor, og gjemmer en bit, prester, legg hånden av, og prester, så er du en prestasløyker. En starblind og trøllbunden prestasløyker. Og det ikke godt. Bestemt ikke godt. Vær du en prestasløyker. Prestasløyker blinder, og forgandeir. Av kyrkju antikrists, til til kyrkja antikrists som hefur prestar, Jesu Kristi kyrkja hefur ikkje anna prestastatt. Det hefur han ikkje. Jesu Kristi kyrkja samansett av allir tommu frelstu, og vit öll prestar. Vi kunnu tæna hver nørun og i andanun. Hvis eg byggir fyrir tær, så ger eg presta tænastu tær vegna. Du eg gengju forbund til Guds fyrir tær. Men jeg kan ikke offre noe fyrir det. Det er bare Jesu Kristi offer. Og jeg kan ikke offre Jesus fyrir det, for jeg er fyrir det, det som prestene sier til å gjøre det. Jeg er allan for en katolsk prester, men lutherska kyrkjan halvkatolsk bliven, hvis hun ikke alltid har vært det. Lutsk hver sjøen til løren. Nå er det offre ønske. Det kunne bjøve folk til Jesus som tar av frelsere, via både om evangeliet rundt rett. Det er det, jeg må færa. Ja, vi en prestasløyker. Som de fleste og. Det er et rekke av hårdomsvunne skøtjoner. Det er å hårast ved henne. Hun hårast ved høymen hun. Og hun drekker folk. Hun skal ikke folkesløyen eller folk fullt. Hvis hun en hårdomsvunne. Hun er en kvinna. Hon sitter og kjøy fjöllun til Rom, Vatikan. Hvis du en prestasløyker og gonger, prester, du får ikke hatt vi goda gjerra utan du hefur vi presta gjerra. Så hårast du mot gode. God vil ikke hefa det her. Hatt det Nikolaisma. Jeg har tog som det fyrr. Hatt det Nikolaisma. Det et hår som hefja seg på almuna og vil hevda sig og roa, dominera, styra allan, tar sjálfur, du veist, og i kraft av hverju tar eru, ikkje i kraft av Guds orri og Guds ors myndlaika og Guds ors prinsippun, ná vi berre i kraft av hverju tar eru, tar diktatorar, halda sig vera. Nei, gjev Jesusi. Alla äro
Og da du satt en prest, eller en tro på, eller ja, viran for det som han i god, og i mån til hva han tjener Guds året, eller vi Guds året. Djevnen du for det, men han en fastlærere, så djevnen onka du. Onka du, han onka du verdt. Prestar som halda sig vera prestar som halda sig vera här du vårt prestastat tar onka du verdt. Jesus hevur slash innsett då. Ivar över ikkje. Jesus hevur ikkje innsett prestar i Nýja testamentet. Han prestar prestastat. Han hevur innsett hýrar og eldstar. Og ein annan stæbunnar mannhøgd. Som ta stórandi element í ein annan stæbunnar mannhøgd. Og hon og tær eiga vera sjálvroandi. Ikkje stórtar av nokrun Reginhus og Norri Slesvig. Nesvig. Eller nokk anna. Nei, ikke slukt Kreml tvall. Det humbug. Vi da å være pura sjølvstyrande. Under gode, under Jesu. Til jeg. Amen.